Hei, du er hjemme! Ja, egentlig ikke. Jeg skal opp til rektor og diskutere fravær og sånt, men så er jeg rett tilbake igjen på jobb. Ah, ikke sant. Mm. Men du må hilse på Lena. Lena er ny. Det er hun fra snappen til Kalle. Lena, Tess, Tess, Lena. Hei! Hei. Så hyggelig. Hyggelig. Du er jo Tess Olicious. That's me! jeg følger deg på Instagram. Så det er veldig fint. Å, tusen takk! Det er bare så synd jeg får ikke lov å poste noe som helst fra skolen på grunn av våre kongelige tvillinger. Og det er jo ganske kult innan det å lage innhold, og skolen tar ikke absolutt hele dagen. Men liksom, der er ikke noe annet forventet enn å gjenge i samme klasse, prinsesser og paranoia, liksom. Hvem er paranoia?